Hallo folkens, da er dagen kommet for å levere inn komposisjonsoppgaven. Nå skal jeg vise dere hva dere skal gjøre. Dere går først her, ikke sant? Så går dere på IncrediBox og åpner den. Da kommer dere etter hvert til denne greia, og dere husker hva dere gjør. Dere tar forskjellige lyder og setter dem på de her folkene her. Det dere skal altså gjøre er å komponere låt. Dere må huske på å ta med det der med deler som jeg snakket om. Dere må ta med det med intensitet. Det vil si at dere må finne lyder, leke dere litt, prøve å finne ut noen mønster og noen greier som dere liker. Og så trykk record oppe her. Det har jeg gjort. Det er fordi at du må ha minst 10 looper for å få det her godkjent, for å få til å lagre av en loop. Det er når denne har gått en runde rundt. Så nå har den gått en loop. Du må altså ha 10 sånne. Når du er fornøyd med biten din, så trykker du stopp, og du er klar til å lagre det greia. Da går du på share, altså ikke download, men share. På e-mail så skriver du din e-mailadresse. Da bruker du skolebrukeren din, altså du setter i brukernavnet ditt. @skole.trondheim.kommune.no På DigiNav så skriver du navnet ditt. Gjør det, du kan ikke kjøre noe kallenavn der, da må jeg bruke inneløs med tid på å prøve å finne ut hva noe er. Etter hvert, skriv navnet så har vi det greit. I låta er en sang. Nei, i låta er en titel, mener jeg. Sangen kalte jeg den, og du kan nå dedikere den til noen. Kanskje, det er jo veldig søtt da. Right. Når du er klar så trykker du go, og da er du klar. Det du må gjøre da er å markere denne linken, og så kopier den Ctrl-C, eller høyreklikk på den, og kopier den. Når du har gjort det så går du tilbake, du trykker åpne, legg til, link, så kopierer du den linken inn der. Legg den til, så vent litt til den oppe. Og så leverer du til meg. Og vips, så er du ferdig. Lykke til!